Men det er et fint miljø med båt. Hallo, folkens! Nå er det vår. Jeg har lyst til å si sommer, men det må vi vente litt til. Det er snart påske, og for dere som skal bruke båten i påsken, så må vi sette i gang nå. Vaske båten og gjøre den flunkende flotte og klar til første båtturen. Den er jo alltid spesiell. Og det skal vel jeg og Birgitte og Pia gjøre. Så nå skal jeg vise dere hva vi skal gjøre kjapt. Båten er på land. Finn frem spylerslangen. Skyll båten. Nå skal dere få en sånn enkel, rask opplæring i hva du skal gjøre. Vi skyller den i ferskvetten. Ta frem båtvasken. Denne er en konsentrert, så den må du blande ut. Så den tar ganske mye av driten på båten. Nå snakker jeg under vannlinja og helt opp over vannlinja. Når du har tok den på og vasket med den, så spyler du av igjen med ferskvann. Da ser du hva mer må gjøre med båten for den skal være helt perfekt. For som regel er det litt grann stygge flekker på den. Da bruker vi en slags, ikke en rubber eller en paste, så du tar også vaske skikkelig med. Her bruker du en svamp eller en klut og bruker på de områdene der det er skittent. Da har du Hugos, den kjenner dere sikkert alle godt til. Og vi har et alternativ, og det er Siet sin båtrens. Her er det svamp i. Disse her bruker du ikke bare på båten, den tar du med deg hjem i huset. Og tar du med deg den hjem til kona di, så kommer du til å elske deg, for at dette er et fantastisk godt vaskemiddel i badekaret for eksempel. Og mange andre plasser. Det er bare til å lese bak på hvor god disse her er. Dere er små... Det virker kanskje at det er 100 flasker, men det er veldig enkelt dette her. Altså. Men vi trenger, når vi skal få båten helt perfekt, så trenger vi litt grann produkter for å... spesialprodukter for å få båten rene. Denne her må jeg bare skyte inn. Vannlinjerensen. The best of the best. Har du ikke prøvd denne, så er du nødt til å prøve den. Det du gjør, setter pumpeflasken oppi der, skrur av korken og sprayer på. La det virke. Spyl av, og du ser driten bare renne av. Nøtt. Et must have i båtkittet ditt. Det var vannlinjerens? Det var vannlinjerens, ja. Den koster under en 100-lapp. Det er godt du minner meg på det, Birgitte. Polish. Denne. Når du har tatt og brukt vannlinjerensen, da tar du og spyler med fersk vann igjen. Da har vi også utgangspunktet. Der er kanskje litt grann sånn ujevnheter i båten med farging og sånt. Da bruker du en polish. Denne her sliper veldig, veldig fint båten. Sånn at den jevner ut fargen. Så den renser, vokser og beskytter båten. Så egentlig så kan du stoppe her. Men vi vil gjøre det enkelt for oss selv, vil vi ikke det? Det vil vi. Voks til slutt. Du kan slutte her, men vi har jo god tid om vi skal ta vare på båtene våre, om vi vil ha det enkelt for oss selv. Bruker vi voks til slutt. Denne heren, da får du en optimal beskyttelse, og han gir en glød, en glans til båten din, rett og slett. Så denne heren her, i blagesaks som vi hinner på båten og beskytter den. Så hvis du skal vaske den i løpet av sesongen, så bare spyler du av og vil renne mye lettere av. Altså driten vil ikke ta så tak i båten din. Yes! That's it! Birgitte, nå er det bare til å brette opp armene. Og Pia, vi er klar. Og dere er klar, alle er klar. Kom ned på båten hvis det er noe mer dere lurer på, så skal vi hjelpe dere så godt vi kan. Send en mail på bordsen.no eller ring 5272 1113. Snakkes!